Gjennom det offentlige ordskiftet så kan vi av og til få inntrykk av at de neste årene skal handle om et Norge som skal slutte med en hel haug med ting, som oljevirksomhet, gammel industri, og så skal vi skape nye virksomheter og bransjer på hvert nes. Innovasjon er tidens sang, nye arbeidsplasser er skrikende nødvendig. Gründerne begynner å få oppmerksomheten de fortjener, og kanskje blir det sånn en dag at vi blir like stolt av de flinkeste gründerne våre som vi er av idrettsstjernene våre. I dette bildet så er det jo lett å glemme da at de etablerte bedriftene i Norge har en veldig viktig rolle i omstillingen av Norge. Professor Kjell Salvanes ved Handelshøyskolen, han minner oss om at 85-90% av de nye arbeidsplassene skapes i de etablerte bedriftene. Forskningsrådet og Innovasjon Norge ser at effekten av støtte i form av arbeidsplasser og verdiskapning er markant større i de etablerte bedriftene enn i de nystartede bedriftene. Dermed blir spørsmålet, hvilken rolle skal de store etablerte bedriftene ha i omstillingen av Norge? Hva ansvar oppfatter de selv at de har for å omstille Norge, for å løfte frem nye bedrifter, nye ideer, for å dele kunnskap og ressurser? For å snakke om dette har vi fått tre av de store. De konkurrerer globalt, de har lang erfaring med konkurransedrevet omstilling, og de tar definitivt sikte på å være en del av fremtidens næringsliv. Vi skal få høre det nå, først som perler på en snor. Konsernsjefene i Statoil, Telenor og Tine, altså konsernsjef Eldar Sætre, konsernsjef Sigve Brekke og konsernsjef Hanne Refsholt. Og vi starter med Eldar Sætre. Vær så god. Deres kongelige høyheter og kjære venner. Takk skal du ha, Trine, og godt nyttår til alle sammen. Omstilling og endring er vel kanskje noe av det mest stabile som vi opplever for tiden. Spørsmålet er ikke om vi skal omstille oss, men hvordan vi skal gjøre dette på en slik måte at vi både skaper verdier for samfunnet, og bidra til en bærekraftig fremtid. Jeg skal komme tilbake til noen av de viktigste forutsetningene slik jeg ser det for å lykkes med dette, men aller først så må jeg si noe om olje og gass i dette bildet. På vei til lavutslippssamfunnet så vil verden trenge både olje og gass i lang tid, uansett hvilke scenarier man velger å tro på for fremtiden. Lavere produksjon fra norsk sokkel skaper hverken lavere global etterspørsel etter våre produkter, slik mange ønsker å tro, eller lavere globale klimautslipp. Tvert imot. Norsk sokkel produserer olje og gass med en rundt halvparten av den karbonintensiteten som vi ser i det globale gjennomsnittet. Og vi har enda større ambisjoner. Alternativ produksjon fra andre steder og mer marginale ressurser vil ha høyere kostnader, høyere karbonavtrykk og typisk også medføre høyere risiko. Det internasjonale energibyrå, IEA, sier derfor: vi trenger hver dråpe Norge kan bidra med av olje og gass, også innenfor Parisavtalen. Det betyr at den grønne omstillingen må skje med og ikke mot bort fra olje- og gassindustrien. Det betyr også at vi har et konkurransefortrinn som bare kommer til å bli enda viktigere etter hvert som vi beveger oss i retning av et lavutslippssamfunn. Så vårt ansvar er å se mulighetene i dette, både i forhold til klima globalt og verdiskaping nasjonalt. Tre forhold skal jeg trekke frem som jeg opplever som viktig for å gjøre grønn omstilling til et norsk konkurransefortrinn. Punkt 1. Vi må tenke globalt, for et lite land der tilgang til internasjonale markeder er uvurderlig.
Prinsippene for internasjonal handel er noe vi forstår veldig godt i Norge. De samme prinsippene må gjelde for karbonutslipp. De kjenner nemlig ingen, absolutt ingen landegrenser og krever at vi unngår særnorske rammevilkår. Dersom vi får økte CO2-utslipp i Norge, og samtidig kan dette kan gi flere ganger så store reduksjoner i for eksempel Tyskland, så lever klimaet veldig godt med det. Punkt 2. Vi må satse på teknologi og samarbeid. Oljeindustrien utvikler seg raskt med blant annet nye havbunnsfabrikker og plattformer som fjernstyres fra land, takket være blant annet ny IT og teleteknologi. Resultatet er lavere kostnader, lavere utslipp og økt sikkerhet. Samtidig overføres teknologi fra oljeindustrien kontinuerlig til blant annet havbruk, medisin og ikke minst fornybar energi. Teknologi kjenner nemlig veldig få grenser. Karbonfangst og lagring er et annet eksempel på samarbeid og innovasjon som kan understøtte konkurransedyktig og bærekraftig industriell aktivitet i Norge, blant annet knyttet til for eksempel hydrogenproduksjon og anvendelse. Så dette tar meg til mitt siste punkt. Vi må utnytte den norske samarbeidsmodellen. Små forskjeller, et sterkt verdigrunnlag og ikke minst korte avstander mellom ledelse og medarbeider er et viktig konkurransefortrinn for norske virksomheter i utlandet. Dette er noe staten opplever hele tiden overalt hvor vi er. Og så et aller siste poeng fra min side. For å lykkes så må vi kunne utnytte både den muskelen som finnes i de store bedriftene og den innovasjonstakten som gjerne er høyere i de mindre virksomhetene. Samarbeid er altså nøkkelen til denne fremtiden. Jeg ser frem til debatten, og takk for meg så langt. Deres kongelige høyheter, kjære alle sammen. Vi i TINE forsøker å finne områder der vår kraft og kompetanse kan skape verdier både for oss og for samfunnet. Jeg vil gjerne fortelle om fire viktige områder som utfordrer oss til å tenke nytt, men som også er områder hvor vi kan dytte utviklingen i en god retning. Det første området er ernæring. I Norge spiser vi for mye sukker, salt og mettet fett. Tall viser at usunt kosthold gir det største tapet av leveår. Derfor har vi de siste tiårene gradvis redusert sukker- og saltinnholdet i mange av våre produkter. Og som vi markerte i høst, har TINE spart forbrukerne for 1 million kilo sukker i året siden 2006. Hvert gram sukker og salt vi kutter med, det bidrar til litt bedre folkehelse. Det andre området er transport. I TINE kjører vi faktisk over 1% av all yrkestrafikken i landet vårt. Og derfor engasjerer vi oss sterkt i kampen for fossilt drivstoff. I fjor gikk over 30% av bilparken vår over til fornybar energi. Og innen 2020 er målet at alle våre biler skal ha 75% lavere utslipp enn i 2015. Vi har også bestilt lastebilens Tesla, nemlig Nikola One. 80 underleverandører på transportsiden blir med oss på dette miljøløftet. Og det viser jo at vi ikke bare kan forandre oss selv, men også få med oss flere. Uansett hva som blir de gode fremtidige energiformene, skal TINE bidra til å utvikle et renere energimarked. Et tredje viktig område er kampen mot antibiotikaresistente bakterier. I høst ble det lagt frem ny statistikk som viser at Norge er det landet i Europa som bruker aller minst antibiotika i matproduksjon. Bare de siste 15 årene har vi gjennom målrettet arbeid kuttet antibiotikabruken på geit og storfe med 60%. Og det er takket være et unikt samarbeid mellom myndigheter, bønder og aktive veterinærmiljøer, både i TINE og landbruket for øvrig. Og da kan vi som spiser mat fra norske gårder være sikrere enn noen andre i Europa på at ikke vi får i oss resistente bakterier.
Det siste området jeg vil nevne er klimagassutslipp. Landbruket står for 8% av utslippene i Norge. Og vi kan nok ikke endre på det at kua slipper ut gass, men vi kan forsøke å gjøre gassen til en ressurs. Det forskes nå på metanfangst i fjøs, og stadig flere ser mulighetene som ligger i å utnytte energi fra gjødsel. I Vestfold så produseres det biodrivstoff på gjødsel fra lokale melke- og kjøttprodusenter, og et lokalt busselskap kjører altså rundt med kumøkk på tanken. Sammen med andre industriaktører og innovasjonsmiljøer, og gjerne sammen med myndighetene, vil Tine fortsatt bidra til gode tiltak som gir resultater. Jeg har nå pekt på 4 områder der vi i Tine forsøker å bidra til gode og viktige endringer i samfunnet vårt. Ernæring, transport, antibiotikaresistente bakterier og klimagass fra landbruket. Felles for alle områdene er at veien til gode prestasjoner går gjennom samarbeid og kunnskapsdeling. Begrepet delingsøkonomi er nytt, men deling er velkjent for Tines mange tusen samvirkebønder. De har delt på ressurser, kompetanse og teknologi i en lang verdikjede fra bonde til forbruker i nær 150 år. Jeg vil derfor avslutte med å sitere vår verdensmester i sjakk, Magnus Carlsen. Bøndene er livsviktige. I sjakk er det slik at jo mer man kan, jo mer setter man pris på bøndene. Slik er det kanskje i livet også. Deres kongelige høyhet, statsminister, kjære venner. Norsk næringsliv har tradisjonelt sett vært veldig gode til å endre seg, til å omstille seg. Den digitale utfordringen er annerledes. Ting skjer mye raskere. Kjente forretningsmodeller blir angrepet av destruktive spillere. Konkurransen er global. Ja, dystre spådommer sier sågar at 40% av de bedriftene vi kjenner i dag er borte om 10 år. Men det digitale innebærer også kjempemuligheter. Kun produksjon av varer og tjenester kan skje mye mer kostnadseffektivt, mer miljøvennlig, mer bærekraftig. Offentlig sektor kan moderniseres, effektiviseres, og velferdstilbudet gjøres bedre. Telenor har 160 års erfaring med omstilling og endring. Men jeg må nok innrømme at det vi nå står overfor er mye tøffere. For selve kjernen i vår businessmodell blir angrepet. Vi kan rett og slett ikke finne løsningene alene lenger. Vi må samarbeide, vi må ha partnerskap. Så vår fremtidige forretningsmodell kommer til å bli å levere tjenester og produkter sammen med andre. For eksempel være en systemleverandør eller en plattformtilbyder. Så, hva betyr det da å være på jobb i en grønn fremtid? Ta fiskeoppdrettsselskapet SalMar. Telenor leverer teknologiske digitale løsninger til deres kystnære oppdrettsanlegg. Men dersom oppdrettsnæringen skal kunne nå de produksjonsmål som er satt, så må de til havs. Og da er det jo ikke sånn at hver laks skal ha et SIM-kort. Men den eneste måten vi kan utnytte havets ressurser på en bærekraftig måte, er gjennom avanserte teknologiløsninger. Og Telenor ønsker å være en del av den ferden. Omtrent halvparten av jordas befolkning bor i byer. Og 70% av CO2-utslippet kommer fra byene. Og transportsektoren er en viktig del av det. Telenor har derfor et samarbeid med Ruter og Bærum kommune, hvor vi tar kundeinformasjon, kombinerer den for å forstå hvordan folk flytter på seg, og gjennom det effektiviserer kollektivtransporten. Vi har også en pilot med førerløse elbusser. Dette er eksempler på noe som i nær fremtid kan være med å redusere utslippene i våre byer. Digital innovasjon krever forståelse av avansert databehandling, big data. Vi kan ikke overlate den forståelsen og den kompetansen eller kunnskapen til de store globale aktørene.
Derfor har Telenor investert 50 millioner kroner i et kunstig intelligenslaboratorium sammen med NTNU i Trondheim. Vi kommer til å ha 6 heltidsforskere sittende der. Det kommer til å være et åpent laboratorium der hvem som helst kan komme og bli informert eller å bidra til å utvikle det som et kompetansesenter i Norge. Tingenes internett et annet eksempel på hva vi står overfor i den digitale hverdag. Ikke minst innenfor oppstartsbedrifter eller knoppskytningsbedrifter. Telenor har dedikert 3 nettverk, altså et nettverk i 3 byer, hvor alle oppstarts- og gründerbedrifter kan teste ut sine tingenes internett, produkter og tjenester. Som både Hanne og Eldar også var inne på. Ingen av oss store nok til å kunne håndtere den digitale utfordringen alene. Vi må dele. Vi må dele kompetanse, dele informasjon, dele erfaringer. Og det ikke bare en deling mellom de store bedriftene. Det også en deling med småbedrifter, men også med knoppskytingsbedrifter. Der vi også trenger å trekke inn offentlige myndigheter, utdanningsinstitusjoner, forskningsinstitusjoner. De store bedriftene et spesielt ansvar i det. De store bedriftene skal være motoren i digitaliseringsarbeidet i Norge. Og det ingen grunn til at ikke Norge skal kunne være et globalt fyrtårn i den digitale virkeligheten. Og kun hvis vi deler, kun hvis vi samarbeider, kan vi som store bedrifter forbli store. Takk. De store konsernene og bedriftene, de står jo for mye av forskningen og utviklingen i Norge, rett og slett. Og de hadde jo heller ikke vært her hvis de ikke kunne omstille seg. Så nå skal vi høre litt mer hva disse konsernsjefene har å si om det som skjer av utvikling inni bedriftene nå, som følger den enorme endringsfarten som vi alle merker på kroppen. Og så skal vi snakke litt om hvordan de jobber med de mindre bedriftene og ideene på utsiden av konsernet. Vær så god, kom opp igjen her til meg, så skal vi sette oss. Det, om ikke jeg husker noe fra denne dagen, så skal jeg i hvert fall huske metanfangst fra fjøs, Hanne Refsdal. Det var bra å høre om det. Sigve Brekke, du nevnte disruptive endringer. I min bransje, mediebransjen, så har vi jo kjent på kroppen hvordan det føles når noen bare kommer inn fra utsiden og tar et jafs av verdikjeden vår, og som om ingenting har hendt. Og skal vi henge med på det som skjer rundt oss nå, så krever det en kulturforandring. Altså, på å si, det har vi snakket om i mange år, men i Telenor, hva betyr det å lage en kulturforandring som går så fort? Ja, jeg vil si det betyr folk, kultur og prosjekter. Hvordan jobber dere med det? Folk betyr at vi må omskolere en del av våre ansatte til å skjønne mer det som foregår innenfor digitale. Det betyr at vi må trekke til oss flere. Kultur betyr at vi må på en måte endre måten vi jobber på. Vi har for eksempel kjørt nå et program i Telenor hvor mer enn 1000 av våre ansatte har vært en del av et oppstartsprogram hvor de kommer fram med sine egne ideer. Og prosjekter betyr at du må tørre å sette i gang en del prosjekter uten noe businessplan. Tørre å feile, men samtidig løfte dem opp slik at du driver sin innovasjon i bedriften. For hvis du ikke endrer kulturen i bedriften, så går du aldri til å skjønne hva som foregår på utsiden. De store konsernene er jo kjent for mye, mange fine ting, men de er også kjent for svære, tunge prosesser, prosedyrer, byråkrati. Kanskje ikke de mest ideelle rammene for kjapp omstilling og kastes rundt og drive med innovasjon som vi ikke har riktig en plan for. Ja, det er jo å ligge i sakens natur. Store virksomheter har en tilbøyelighet til å bygge byråkrati, til å bygge kompleksitet. Og dette må du fra et ledelsesperspektiv jobbe systematisk bevisst med. Jobbe med kultur som Sigve er inne på her. Få tak i den kompetansen og det engasjement og den kreativiteten som enkeltmenneskene har rundt omkring i organisasjonen. Veldig mange flere steder enn vi kanskje tror, ikke bare i forskningsavdelingene. Vi forsker for ca. 3 milliarder kroner hvert år. Jeg tror vi kan få veldig mye mer ut av dette ved å engasjere hele organisasjonen i å få tak i den kompetansen. Og dette å prøve og feile er jo et veldig godt poeng. Vi er vant til det i vår industri.
For hver tiende brønn vi borer, så finner vi kanskje noe, men vi har 9 tørre. Og så det å ta risiko og være innforstått med at man ikke lykkes med alt, det er noe vi må bli enda bedre til, og også en del av den kulturbyggingen som Sigurd var inne på. Dere, jeg skal ikke si opptatt av feil, men du snakket litt om, snakket på forhånd, Hanne, om hvordan dere bruker feil. Ja, jeg har aller først lyst til å si at vi har opplevd at innovasjonsarbeid i seg selv er kulturendrende. Vi kom jo fra et sted hvor vi ikke hadde konkurranse til vi nå er i skarp konkurranse, og hvis ikke vi hadde satset så mye på innovasjon og innovasjonsarbeid, da vet jeg nesten ikke hvordan det hadde gått. Og det er klart at skal man drive med innovasjon, så må man tørre å feile. Og jeg tror det er veldig mange internt i store bedrifter som er redde for å feile. Og det er kanskje den største jobben i dette, det er at vi som ledere må også tørre å si det er ålreit å feile, men vi må lære av det, og så må vi gå videre og gjøre det enda bedre neste gang. Jeg tror det er enormt viktig. Noen har jo dyrere feil enn andre, må vi vel. Nå ser jeg veldig på dere to, merker jeg. Vi skal ikke gå gjennom den lange rekken, men... krise, det utløser jo... Det vet jo både du og sånne som jeg. Det utløser veldig sånn kaos og endring og behov for omstilling og... Hvordan vil du beskrive den kulturendringen som har skjedd i Statoil de siste par årene? Altså, norsk olje og gass er jo en 50-årig, over 50-årig historie nå. Det er jo på mange måter en utrolig historie om kontinuerlig innovasjon. Ser man tilbake, 50 år tilbake, så ting helt annerledes ut. Samtidig det å oppleve hva som skjer og hvilke hva skal jeg si, muligheter som utløses gjennom den situasjonen vi har hatt de to-tre siste årene, det er ganske spennende. Og jeg tenker sånn, det forteller oss jo at vi egentlig har et enormt potensial til å bli bedre. Ikke bare når det er krise, men når krisen er over, og vi må være i bedre tider. Hvordan klarer vi å lære den situasjonen vi nå er inne i? Hvordan klarer vi å bygge innovasjon og engasjement i større grad inn i organisasjonen, inn i prosessene våre. Og for meg, det dreier seg veldig mye om å få tak i all den kompetansen som enkeltmennesker besitter. Jeg kan ta ett eksempel for det. Vi har noe som heter Hywind, det er vårt konsept for flytende vindmølle. Den ideen den oppstod da to av våre ingeniører var på seiltur i 2001. Det ble litt stille, så de begynte å studere rundingsbøyen. Og så for seg da plutselig kanskje det kunne være noen turbiner på toppen av den. Og i dag så er vi ferdig med å bygge verdens første flytende vindpark i Skottland. Et enormt potensial, og halvparten faktisk av leveransene til den kommer fra norske leverandører. Så det er jo også veldig spennende. Sigurd Brekke, jeg bet meg merke i det du sa om at omstilling hos dere, det innebærer et helt annet oppmerksomhet rundt altså om eksterne partnere, små og store. Det er jo veldig lett å si. Vi snakker jo om det i min verden, og vi må dele data, og vi må dele kompetanse, og slippe folk til inn, og de må komme inn og få se. Og så har vi jo disse prosedyrene og svære byråkratiene og organisasjonene våre, som jo kan ta entusiasmen fra den mest engasjerte. Hva gjør dere for å legge til rette for at de som har en god idé fra utsiden synes det er gøy å jobbe med Telenor, og føler at derfor ideene mine vokser? Ja, det gøy var kanskje å dra det litt langt, men det vi forsøker å gjøre da, er at i alle våre 13 land eller våre 13 operasjoner, så har vi egne investeringsprogrammer hvor vi faktisk investerer i både med penger og med kompetanse til oppstartsbedrifter i de landene. Det er en måte for oss til å både dyrke fram gode ideer, som da etter hvert også vi kan ha som en del av vårt tjenestetilbud. Men det er først og fremst en måte for oss å lære mer av hva som foregår ute der. Et annet eksempel er at vi har kjøpt oss inn i et investeringsselskap i USA, som hele tiden sitter og screener gode ideer fra amerikanske gründermiljøer. Og det er også en måte for oss å lære hva som foregår ute der. Både hva slags type utviklingstrekk som finnes, men også hvordan organisasjonsoppsettet deres er, og hvordan de bygger kulturer. Så det er ting vi gjør for å forsøke da på en måte å ta den læringen inn i vår egen organisasjon. Og Tine, hvordan jobber dere med å plukke opp all nyskapning? Dere har jo ikke den type strukturer kanskje som hjelper dere. Hvordan jobber dere med å få de inn og hjelpe dere med produktutvikling, som kanskje er der vi merker mest at dere jobber?
Vi jo også en del av et stort leverandørsystem, alt fra eiere og helt til alle mulige som leverer emballasje og maskiner og ingredienser og så videre. Så vi jo også en del i et stort interaktivt system. Det jeg kanskje har lyst til å trekke fram i denne sammenhengen her, jo at vi har jo meierier over hele landet, og de jobber med lokale miljøer for å løse sin energiutfordring og komme opp på fornybar energi. Og det så mange ting som popper opp nå rundt omkring, som veldig spennende, som gjør at vi skal klare å nå 85% på energi, fornybar energi i 2020. Et av de mest kjente eksemplene kanskje det vi har gjort sammen med det store miljøgartneriet på Jæren. Og da får vi et miljømeieri også, fordi at ved at vi selger både CO2 og energi til dem, så trenger ikke de av energisentral, og så blir det strålende tomater, og så sparer vi masse på klima med å jobbe sammen. Store konsern har jo også litt rykte på seg for å bli litt introverte, ikke minst når det er krise og vanskelig, og vi må nedmanne og holde på med alt vårt. Hvordan sikrer dere i Statoil eller cetera, at de små føler seg ivaretatt når de skal inn i et samarbeid med en stor aktør som Statoil? Ja, vi har ca. 10.000 leverandører, og jeg tror erkjennelsen av avhengigheten til disse, og betydningen av å få tak i den kompetansen og den kreativiteten og innovative kraften som ligger der, den utrolig viktig. Dette må vi bli enda bedre til. Vi driver også med investeringer i selskaper, såkornaktivitet og ventureaktivitet. Men jeg tror noe av det viktigste er det samspillet med leverandørene våre. De forteller oss hvordan vi kan bli bedre. Da må vi lytte veldig godt til det. Og så er det da dette samspillet. Og igjen, gode eksempler på det. For eksempel et selskap som et spin-off-selskap fra Sintef, eller fra NTNU, men som basert på forskning fra Sintef og NTNU gjennom 10 år. Såkalt svømmende slangeroboter, som da blir vaktmester på havbunnen. Det har vi nå engasjert oss i. Da blir det en leverandør til oss, sammen med Kongsberg Maritim. Så en utrolig spennende sak, og en illustrasjon på hvordan vi kan jobbe både med leverandørsiden, med universitet, forskningsinstitusjoner og skape nye løsninger for fremtiden. Blir dere nysgjerrig på en del av det som ble sagt fra scenen nå, så er det mulig å få tak i alle tre i pausene regnere med. De er rundt her, og kanskje til og med under middagen i kveld. Takk for praten. Vi ses underveis. Så skal vi takke dere for at dere satt her oppe sammen med meg og snakket litt.